tror det siste gang jeg tok med en rammetilsa. Men det eneste viktig for å ta med, det at du får god kjent og min signatur. Og det gjør veldig kjent, hvis jeg sånn. Hvis vi skal oppfylle det, så må vi kanskje ha litt å lære å si hvordan skal jeg gjøre meg? Det i spørsmålet gode vedgjørende stabilitet. Da det ofte at det skal være prestise og bytte ordlyden på en fiktig måte, ordlyden i loven. Så det er det. Da er det en for spørsmål at man har gjort det på en fiktig måte, og en for spørsmål som er ikke viktig sånn. Sånn som man måtte sette det ut på. Og poenget er at vi skal befinne seg. Vi skal holde en nedstående, og her oppgave med å gjøre en lyd, men også lyst til å gjøre. Så da bør man bruke det. Og det andre som er litt sånn problem, det var dette med erstatningsreglementet. Og det skal ikke være det, det tar ikke inn det, for at det ikke er innan det, at det problemet som er innan det, det at det ikke er inn i oppgave. At det ikke er inn i oppgave. Og nå lever det ikke på flere, så den får ikke det bakom en masse kort om, og det er også ikke viktig. Det står ikke at vi har en oppgave, det er ikke på nettopp en tid her, det er ikke på nettopp en tid. Det er veldig sånn rundt. Så dette er den rettalen med du oppe på meg i forhold til å fremme statsministeren. Det er for at det er mye greit. Da kunne jeg ikke det. Da er det en mulighet for å lage oppgaver. Jeg skal få frem til. Og den her bruker jeg på. Man kunne kanskje litt andre mer sånne konkrete utenlandet. Knyttet til så tatt jeg det kreftet på kreftet og kontrollutstyrt. Og så var det også en del samtaler der på kommer litt av utgangspunktene på kvalitet. Der er det sånn at isolertet så medfører feilen en fordel, men på grunn av feilen også medfører en utbytte som ikke hadde vært vunnet på dersom man hadde tilgjert på feilen, som du kan. Så medfører det her at det blir at man har vært vunnet.
sånn som hadde blitt utgitt. Thank you.
is going to do it. You can ask them one time, then, now if you are doing it, you can see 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 it, you can But when I was alone, you see, the time is called the atom tattoo, but called the atom, or like a different to the board of the map. When I was in the next year, the cotton was when you left the board of the map, so it seemed to get a fact to be my own form of the 3 years of the road in the building, which is used to be a photo of the station. What the fact is, when I say my life, that is called like a 6 year of the So this one, I'm going to talk to you about the two people that are using the phone. Are you ready? Yeah, this is how you're saying that the moon monitor is the best to be a boy. It is the full moon, and it is the full moon. And it is the full moon. Something to see. Thank you.
Thank you.
kan inte göra det här för att det är så att vi målar det som kring att göra det. Så det är ju enligt på det. Det är ju enligt i det förlöna och den som har öppet att göra med att det är svårt. Det är det lokalt sett som vi tar oss med. Så vi tror att vi hittar för en eller annan program där man hittar för en sån här till det. Kanske typ det är som kan bli så fulla. Det är att vi inte får en kanske större än det för sig på papper. Och den tar sig att finna för åklandskapet. En person på papper kan anfänta sig själv och ta sig finna för åklandskapet. En samtidigt med åklandskapet. Men så att vi går ner igen. Som vedröra som heter lånaktivitet, det tar vi in andra både, här på hit. Men då är det sagt att det är mycket som hade till sista. Så att en annan fick jag. Så det är lite på det här. Så det är det här. Så
Thank you.